Jernalderen starter da jern fortrenger bronse som hovedmateriale for redskaper og våpen. Dette skjer ca. 500 før Kristus her i landet. Jernet kunne, i motsetning til bronse, utvinnes lokalt, blant annet fra myrmalm, og var derfor både langt mer tilgjengelig og billigere enn bronse. Mangel på tinn førte også til at handelen med bronse fra kontinentet brøt sammen på akkurat denne tiden. Sumererne og egypterne benyttet jern fra meteoritter allerede rundt 4000 før Kristus. Metoden for utvinning av jern ble imidlertid først oppdaget i Armenia, ca. 1500 før Kristus. Jern er form- og smibart og har høy styrke. Det var billigere enn bronse og ga bedre redskaper. Mer effektive redskaper effektiviserte jordbruket og skogryddingen. Våpen av jern effektiviserte også krigføringen, og sverd og øks av jern ble nå standard våpenutrustning for frie menn. Romerrikets ekspansjon ga tilgang til prestisjegjenstander fra sør, og den økte handelen ga grunnlag for makt og rikdom, og økte forskjellene i samfunnet. Skandinaver tjenestegjorde også i den romerske hæren, og slik fikk nordboerne kjennskap til andre skikker og organisasjonsformer. Vi ser nå framveksten av storgårdene til stormenn og småkonger. Både våpen og klesdrakter ble influert av Romerriket, men både dekor og utforming var fortsatt i tråd med det lokale formspråket. Innen byggeskikken beholdt man imidlertid sine gamle tradisjoner med stolpebygde langhus av tre gjennom hele jernalderen. Som følge av presset ved Attila og hunnernes invasjon fra øst på 400-tallet, ble germanske stammer fordrevet vestover, og vi får nå store folkevandringer i Europa. På denne tiden bryter også Romerriket sammen, og maktforholdene i Europa endres. I et samfunn uten skriftlige kilder er arkeologiske funn vår viktigste kilde til jernaldermenneskene. Graver forteller om enkeltindivider, deres status, rikdom, kjønn, håndverk og deres dødsforestillinger. I graven fikk de døde med seg alle sine personlige eiendeler. Kvinner ble gravlagt med sine smykker, menn med sine personlige våpen. Det vanlige var haulegging, og både kremering og ubrent gravskikk forekommer om hverandre hele jernalderen. Gjenstandene i gravene viser ofte en svært høy kunstnerisk og håndverksmessig kvalitet. Sporene etter gårdene forteller hva slags hus de bodde i, om dagliglivet, levemåten og gårdsstrukturen. Husene var bygd av jordgravde stolper, såkalte grindbygg, og som regel bodde folk og dyr under samme tak i hver sin ende av huset. Samfunnet var et klassedelt ettersamfunn, med både frie og ufrie menn og kvinner, og var styrt av lokale, jordeiende stormenn og høvdinger. Etten var kjernen i samfunnet, og bestod både av de levende og de døde, da forfedrekult var viktig. Kvinnene styrte husholdningene og hadde full arverett. I et kupert land med lange avstander var sjøen den viktigste ferdselsåren. I løpet av jernalderen blir også kjøl- og seilteknologien utviklet omkring 500 etter Kristus, og legger dermed grunnlaget for vikingtidens ekspansjon i slutten av jernalderen. I vikingtiden får vi de første gryende bydannelser, og vikingferder gjorde det mulig å samle seg nye rikdommer ved plyndring og handel. Med vikingferdene kom nordboerne i tettere kontakt med andre kulturer og impulser, og i løpet av 200 år ble den gamle norrøne samfunnsorden og religion gradvis fortrengt til fordel for nye europeiske ideer om kongedømme og kristendom. Litt ut på 1000-tallet ble landet samlet til ett rike, ble del av et større europeisk fellesskap og steg inn i en ny tid og en ny samfunnsorden, middelalderen.